Jag ska göra ett försök på att förklara det här med koordinatsystem i Turtle. I Turtle så är det så att alla punkter på skärmen där skildpadden beväger sig har ett koordinat. Det har en x-värde och det har en y-värde. När skildpadden dukar upp helt i starten så startar den i 0,0, mitt i koordinatsystemet kan man säga. Man ser inte de axlarna som jag bara har tegnat här, som visar en x-axe bortover här och en y-axe uppover där. Men alla punkter på skärmen är bestämda av det koordinatsystemet som du egentligen inte ser, som jag har försökt gjort lite mer synlig här. Så hvis jeg klikker en plass her, så vil den vise tallparen, x-verdien og y-verdien, til den plassen jeg er på. Så hvis jeg trykker ganske langt oppe her, så ser du at det står 257,233. Og det betyr at man er 257 langs den aksen, bortover mot høyre, og så er man 233 oppover langs y-aksen. Så hvis vi går helt inn til her, så vil jo y-en, altså den tallet bak kommaet der oppe, bli liten, mens tallet foran kommaet er fortsatt ganske stort. 241,12. Så går lenge bort hit, så blir x-en mindre, for at y-en blir litt større. 127,20, og så hvis jeg kommer ganske nært der, så blir begge verdiene små. Akkurat der skildpadden står, det er et punkt som kalles for origo. Det er der de to aksene krysser hverandre. Der er x lik 0 og y lik 0. Men hvis jeg går i en annen kvadrant enn den her, det her kalles på første kvadranten, liksom en firkant her, som jeg er inne her, og går over til andre kvadrant, så vil ikke x være pluss lenger, fordi da går vi på den siden, på venstre siden. Når vi er på venstre siden her, så er x minus. Hvis jeg trykker inn her, så ser du at det står minus 99,104. Så pluss 99 ligger på den siden, og minus 99 ligger på den siden. Men du ser at y-en, den andre verdien her, er fortsatt pluss, og det er fordi vi fortsatt er på oversiden av x-aksen. Altså, y-en er pluss så lenge vi er oppi her, oppi her, mens x-en er minus så lenge vi er nedi, eller borti, på denne venstre siden. Så hvis vi bare trykker videre her, så ser du at alle verdiene vil være sånn at x-en er minus og y-en er pluss. Men hvis vi går ned i tredje kvadrant, som er nedi her, så vil både x-en og y-en være minus. Hvis vi ser på den verdien som jeg trykte her, minus 175, minus 20, så viser den at du er 175 til venstre for denne skildpadden, og du er 20 nedenfor den. Så det er det de her koordinatene betyr. Hvis du går til fjerde kvadrant, så vil jo x-en bli pluss igjen. Den første verdien vil bli pluss, men den andre verdien vil fortsatt være minus, fordi vi er på minussiden på y-aksen. Helt inntil der så ser du at det er 203 på x-en, 203 bortover der, og 11 nedover. Så når du plasserer skildpadden ved å skrive for eksempel setpos eller go-to og skrive inn to punkter der, så er det bestemt av det her koordinatsystemet. Jeg håper det her var forståelig. Tenkte å si